hendte det at du ble redd for Aksel som du spiller mot I noen av scenene? Nei, faktisk så gjorde jeg ikke det. For vi hadde en avtale oss imellom at hvis jeg ropte stopp, så betød det stopp. Og jeg stolte fullt og helt på at han faktisk stoppet. Hva slags research gjør man før en sånn rolle? Altså en jente som lever I et ekstremt voldelig forhold? Ja, det nesten umulig å sette seg ordentlig inn I. Dessverre så kjenner jeg mennesker som har levd I lignende forhold. Og så forsøkte jeg bare etter beste evne å sette meg inn I hvordan jeg ville reagert I den situasjonen. Tenkte du etter at du var ferdig med 90 minutter at nå skal jeg bare gjøre romantiske komedier heretter? Ja, tenkte jeg. Lykke til med babyen, og lykke til med Amanda-prisen, ikke minst.